Jeg heter Simen Andersen, 17 år, bor i Molde, og min drøm er å bli god på ski. Fritida så trener jeg litt på treningssenter og selvfølgelig henger med venner og fer på besøk og alt sånn. Og så er jeg da trener på turning, og så er det litt gaming og litt ting som du kan gjøre hvis du kjeder og ikke orker å finne på noe annet. Ja, Magnus bestemte oss for å ta en helgetur til Bjorli for å få stått litt ordentlig på ski og prøvd noen nye triks og noen gamle triks. Fore på lørdagen, prøvd dobbelt backflip, mistet skia på oppkanten og landet på ryggen. People should be raising their glasses. Flow crazy, celebrating the madness. I never thought I would deliver no classics. Then I hooked up with them and they delivered more classics. I be keeping it true. Hotel good, long as I can peep on the view. Like, damn, how high are we? You gotta gamble in this life, Charles Barkley. I'm overprotected, do the dopest of methods. Now my vocal perfected, this is audio breakfast. Yes. So tell a hater here's a slammer. I know they hating on us, but mind your manners. Søndagen så veldig keen på å prøve nytt triks. Prøvde da double cork. Tuppa. Slo hodet i isen. Hvordan ser du det? Lett og andre. Arme og bein. Veldig kjent. Ok. Bare legg. Du var bevisstløs, du er nesten et minutt. Var jeg det? Ja. Det var helt borte. Kan du si når du ser hånden? Så etter denne hendelsen der, så har jeg prøvd å komme tilbake. Fått ristet av meg hjernerystelsen og tilbake på skia. Kjørt litt i tusen og bare hatt det morsomt. Så får vi se hvordan det går.
of Seattle hip hop. I remember the sit and spin. Listen to Rap Attack, listen to Nasty Nass on Rap Attack. Silver Shadow D, B Mellow. That Do the Math just hit me in my dome. Poetry Experience, that's where I really started writing, was Rock Candy. Many cyphers, many battles, many sidewalks.